Hola amigos. Velkommen til andre dag etter opphevelsen av karantenen. Jeg tenkte jeg skulle prøve å få vist litt, eller jeg har ikke sett det selv engang, hvordan det står til borte i Abadias bydelen. Hvor mange som har åpent og hvor mange som har stengt. Og så skal jeg gjøre noe som jeg selv synes at det er voldsomt skummelt. Jeg har tenkt meg inn i Prestankoen i rundkjøringen og kjøpe OCB. Det er så lenge siden vi har hatt OCB nå at det er på tide. Og siden jeg skal inn der, så har jeg ikke gimbalen med. Men det blir vel ikke så verst allikevel. Jeg får se om det er noe å filme på veien. Så det er noe folk ute. Prøv å holde litt avstand til de selvfølgelig. Det er jo det viktigste. De var nettopp her og fjernet enveiskjøringen. Holdt det på å si enfretningen. Så nå kan folk gå her i parken ifra alle retninger. Og det synes jeg ikke var noen god idé. For nå kommer det folk mot meg her. Tidligere var ikke det tillatt. Så nå må jeg ut på graset for å holde avstand. Oi. Ja, det har blitt ujevnt her. Åh, det er stress å puste med denne masken på. Men nå er det heldigvis ingen i nærheten, så jeg kan trekke ned på hagen. Ja, jeg sa at jeg har lyst til å se litt på skaden. Med det så mener jeg egentlig, se hva for noen barer som har åpent. Jeg vet jo at Casa Flores har åpent. Men jeg lurer litt på, Pestorejo burde jo ha hatt åpent, men den er rapportert stengt. Og så håper jeg jo at Abadias har åpent. Men det har jeg litt vondt for å tro, rett og slett. Jeg tror nok ikke de har klart seg. Ja, der står noen og diskuterer midt i krysset bak meg, der så stien slutter. Så kommer det en bak meg også. Han tårer hvis det går rett frem, men jeg tenkte, åja, det er en flokk med unger som kommer der. Ja. Må i hvert fall la de passere før jeg kan gå videre. For jeg har tenkt meg opp på den, ned den veien der med siden av palmene. Men jeg vil i hvert fall ikke komme i nærheten av en familie med unger først. Jeg synes det er for mye folk ute. Nå går de ut på graset, hva skal de det for? Nå skal de til og med ha en fotosession og står og sperrer fullstendig stien for meg, så jeg ikke kommer forbi. Det var ikke noe særlig hensynsfullt, synes jeg. Og nå skal de stoppe og ta enda et bilde. Altså, tenk, stien er for andre folk enn bare dere. Men det tok sin tid, da. Stod og blokkerte stien i evigheter. Men jeg er forbi de nå, heldigvis. Kan gjerne dra ned masken. Til og med. For det er ikke så veldig behagelig å gå og snakke med den på seg. Jeg tenkte at hvis jeg går langs veien her på forskjellensvis motsatt side da, så skulle det være relativt liten sjanse for å treffe på noe særlig med folk. Ja, det er en fra parkvesenet der, men da kan jeg gå midt i gado. Så den skal vel klare å... Det som blir virkelig skremmende, det er å gå inn i Stankoen. Jeg vet ikke om jeg tør det en gang, altså. Vi får se.
Men parkvesenet fyren utgjør ikke noe problem. Da står bilen hans. Vi går midt i gata. Så er ikke et menneske, så. Her ser det greit ut. Fine takterrasser vi har noen her. Så langt så har jeg faktisk ikke sett det eneste virus. Det er vist veldig få av de her i Estremadura. Jeg skulle bare likt å visst akkurat nøyaktig hvor henne de var. Ja, dere vet jo at det vanntårnet der har blitt et bedehus, en sånn merita. Baren rett frem er stengt, men det var han vel også før koronakrisen, så det har ikke så mye med saken å gjøre. Noen har vært ute og tagget midt i krisen, og en driver der og klipper ned naturen. Ja, det trengs. Naturen må ikke få løpe løpsk. Men bydelen hadde en bar som var oppe og gikk før koronakrisen kom. Og ja, jeg kan ikke si noe annet enn at den ser veldig stengt ut nå. Teltet står jo oppe da, men det er jo ingen aktivitet der. Det er helt dødt. Det jeg skal gjøre nå, det er å gå opp denne gata. Og jeg ser dere folk ute på fortauene på begge sidene. Det var jo litt skummelt, men jeg får jo prøve å ta det sånn midt i gata da, cirka. Det kommer jo en bil der, men det er ikke mye trafikk i denne gata. Kommer det en ut der også, men det må vel kunne gå på et vis. Kommer seg velberget gjennom gader. Man må det for hvis man skal se på pesterøkker. Kan du godt se på skolen. Den er jo stengt da. De diskuterer sånn lokalt om de skal åpne igjen. Jeg har lov til det nå, det har jeg gjort i regnet. Men de har ikke tatt noen endelig beslutning. Når du har planlagt ruten og så plutselig åpnes der en port, og så kommer der en dame ut. Bare 3-4 meter vekk. Her kan vi i hvert fall skimte Pestorejo, som ser ut å være åpen. Og utrolig nok, Abadias også ser ut å være åpen. Det var jo på en måte gode nyheter, selv om jeg ikke skal gå der. Jo da, Pestorejo har åpnet med veldig begrenset bomengder da, men det er åpent. Det var ikke så helt uventet at Pestorejo hadde åpent, men at Barlas Abadias hadde klart seg. Det var jo en gledelig overraskelse, for det hadde jeg rett og slett ikke trodd. Men ellers var dette veldig utfordrende, synes jeg. Det er folk overalt. Det er jo bortimot umulig å sikre seg en skikkelig klar rute med god avstand. Så dere ser nå, så er jeg nødt for å gå ut i gata i øyeblikk. Det er liksom ikke noe alternativ. Kanskje andre siden av gata? Nei, nå. Sant. Dere skjønner problemet. Det er folk overalt. Nå må vi se, den er jo nede. Den har overlevd, det var jo bra. Ikke godt å si. Satt jo mest på grossisten. Og han så ut som han hadde overlevd. Casa Flores vet nå at man har overlevd. Men nå har ikke jeg lyst til å gå så nær Casa Flores. Da kom jeg for nær de ytterste bordene, synes jeg. Så jeg må finne på noe her.
en annen rute. Ja, det blir jo å gå midt i gader det da. Dere ser i hvert fall at det er åpent. Så er dere folk der, så... Men akkurat her er det... Ja. Men det er nå det skumle kommer. Vi skal inn i en butikk. De sier det at det skal være godt smittevern, men... På en eller annen måte så må jeg jo motta varene. Ja, da kan jeg ikke gå, for da kom det en annen. Ja. Nei, jeg vet ikke hvordan vi løser dette. Ja, da er jeg fremme. I rundkjøringen. Akveduktbaren har overlevd. Det var jo utrolig. Ja, da har jo foreløpig 100% av de barene som har gått på åpnet. Jeg ser han selv går uten maske. Det er jo ikke lurt. Nei, jeg får våge meg inn her. Jeg får våge meg inn. Jeg står her og tenker på om jeg virkelig våger meg inn, men... Det må vel kunne gå. Da oppdraget er suksessfullt utført det, så... Det gikk noe bra. Det var helt utrolig at alle barna hadde hatt seg. Det er vel det at du... Husvertene forstår jo at det er nyttig ikke å hive de ut. Det ville ikke gjort saken bedre for de. Så det var i hvert fall veldig kjekt å se. Tenkte vi kunne slutte med et bilde av akvedukten nå. Har ikke forvist den så mye i det siste. Men her er han. Sånn. Dette var turen min andre dag i frihet.
vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hvis du vil at de skal vinne, så er budskapet fra ekspertene veldig, veldig klart. Ikke gjør noen ting!